Ja, så er det starten på nyttårshelgen. Det blir fint vær i dag. Nydelig. I morgen på nyttårsaften også. Men starten på det nye året ser jo temmelig trist ut. Jeg beklager at jeg ikke har klart å få med langtidsvarslet i denne værbloggen her. Det skyldes problemer med nettet. Vi har faktisk ikke mobilnett lenger. Vi må hjem for å lage videoblogger og værblogger, eller sitte på barer. Og det er jo rett og slett veldig lite tilfredsstillende. Nordic HD TV hadde jo en fantastisk internettservice, men de har rett og slett blitt fuktet av Vodafone. Så det er veldig, veldig dårlig. Men nå skal dere få høre litt om min kamp. Riktig god morgen. I dag så skal vi kun se på min kamp. Ingenting annet. Ja, da kom en videoblogg helt på slutten. If you don't have any art, you're pretty much lost. Altså, nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjøres da. Hvis vi ikke får konsesjonen vår ganske fort nå, så er det jo ikke noe annet å gjøre enn å begynne med piratvirksomhet igjen. Et godt sted ligger høyt og har utsikt til mange potensielle seere. Vi står over for et mobilt, en mobil sender. Da har vi jo et lite problem da. Og da kan det bli aktuelt, vil jeg tippe på, i ekstreme tilfeller, og tilkalle forsterkninger. Det var jo sånn vi jobbet under krigen nå, for å finne disse her sabotørene. Lik så viktig som plasseringen, høyde er det vel egentlig også. Ja, det som fremgår denne kringkastingsloven, det er bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Det ideelle sendestedet har mange flyktveier og ligger høyt og flykt. Det vi tenkte vi skulle kjøre nå, det har ikke det, så det er sikkert ikke redusert. Altså, jeg går jo i fengsel for mine meninger om nødvendig, da. Jeg gjør det. Jeg er villig til å benytte meg av piratsendinger som jeg gjorde for 18 år siden. Politiet Stavanger pågrep i går kveld 4 mennesker mistenkt for å drive med ulovlige radiosendinger. Sendingene som pågikk i hele går forstyrret blant annet instrumentene på Solarøftal. Det er grunnlovens paragraf 100 som helt tydelig slår fast at det skal være ytringsfrihet i Norge. Og det er ikke mulig for meg å få ytre meg noen plass. Rett nok så får jeg lov å si dette inn i dette kamera her. Men det er også første gang jeg får lov å snakke til et kamera på over 2 år faktisk. Det er jo selvfølgelig umulig for hver mann har sin egen TV-kanal for at du skal jo fylle den sendetiden med programmer da. Og derfor oppretter vi ETV. Alle som kom til ETV med programmer, de fikk disse programmene sendte. Omtrent etter modell fra amerikansk Access TV. God ettermiddag, her er lørdagen. Nyheter, 100 beltevognen. Ja, vi. Vi pleier å si det sånn. Velkommen til en velfortjent hvil, ETV. Da er det veldig greit for folk som gjerne bare lager et program i uken, eller kanskje de har laget et program i året, å kunne gå en plass og få sendt det programmet, uten selv å måtte søke konsesjon.
Evangeliesenteret tror jeg stevner i TV veldig mye. De har gitt skriftlig uttalelse for at man faktisk skal redde en del liv gjennom våre sendinger. Det er jo disse programmer vi har sendt da, men uten TV så hadde de aldri blitt sendt. Og folk som da har tenkt å begå selvmord, har da ved to anledninger, sier de, ombestemt seg etter å ha sett programmene på ETV. En tilflukt for den utslåtte evangeliesenteret. Vi har mottatt en veldig respons på det. Folk som har sitt program fra evangeliesenteret TV, og folk som er i nød, har rusproblem, trenger hjelp, som ikke har kjent til oss faktisk, men de har blitt kjent med oss med gjennom ETV da. Og da er vi jo veldig takknemlige hvis vi kan få sende dette gratis, sånn at vi når folk som er i nød. Det er jo det vi ønsker. Vi ønsker jo ikke å være på TV for vår egen skyld, for oss å si det sånn. Her inne her har det skjedd mye galskap, kan jeg få. Her har vi hatt et helt band. Hele ingenting hadde vi her. Hele bandet med instrumenter, og vi gjorde en trikameraproduksjon, så det var tre kameramann i dette lille lokalet her. Tusen takk for vakre ord fra Arild, og ønsker de velkommen tilbake med senere anledning. Det er en belastning at min seriøsitet skal bli redusert på grunn av at jeg sender programmer som andre har lagt. På grunn av at jeg velger å sende programmer, for det om vi velger en annen kvalitetsstandard enn det NRK gjør. Så vi kan lage gode ting hvis vi først vil, men det vil helst stort sett at vi ikke vil lage sånne dynamiske 3-sekunders klipp. Vi vil ha litt lange klipp, vi vil at folk skal få lov å snakke ut. Vi vil ikke klippe sånn sannheten. Vi vil at folk skal få snakke til punktum og få utdype sannheten. Og da blir det gjerne litt langt. Men det er bedre det enn at du sitter med 30 sekunder med løgn. Vi søkte jo konsesjon umiddelbart etter at vi ble fratatt den gamle. Og vi har purret noen ganger, sist gang for over ett år siden. Jeg har ringt en del ganger, og da kommer aldri noe svar fra Statens medieforvaltning. Så de trenerer saken og nekter å besvare telefonen. Det som jo skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé, sa at nå skal det kun være en lokal-TV i hver region. Og da søkte TV Vest, som hadde gått konkurs tidligere, i motsetning til ETV, som hadde en relativt sunn økonomi. Det er da selve senderen, som nå tilkobler et vanlig og billig superværskamera. Det er for at den totale verdien skal være veldig begrenset hvis noe udemokratisk skulle skje. Hvis plutselig TV Vest begynte å stille seg åpen til å motta innslag fra absolutt alle, at til og med jeg kunne komme med der med en tape og få den sendt, så tror jeg nok at interessen min for å drive og kjempe mot monopolene ville være veldig redusert. Så mye gammel teip å gå gjennom og sortere og katalogisere, at det er helt utrolig. Pluss at vi produserer jo en del innslag fremdeles. Først og fremst for amerikansk TV. Det meste vi produserer nå blir bare vist i statene. En av de som har fått eksportert litt, og er jo Flamme Rune Kvidd. Den er da, dette er fra Aftenbladet, og det er VG.
og Oberlands Avis. Det er suksess i USA. Millioner har sett flammehunden Kid. Så igjen skal det bare slå på. Slå på strømmen på videospilleren. Og slå på strømmen på senderen. Vi kan starte et program som han vil stille inn etter. Det var NRK, eller det var TV2. Det var TV Norge, og der var jeg TV. Ja, det kribler jo alltid litt i magen. Det inneholder... Det medfører jo alltid en viss risiko å sende pirat-TV, så det er klart vi har jo alltid en viss nervøsitet for at noen skal komme og kjøre opp veien her da. Nei, ytringsfrihet er for viktig til at vi ikke skal ta sjansen. Og jeg synes jo at offeret er ikke så stort da, og det er litt slit altså. Det er klart det er en belastning, men sånn i forhold til utbytte så er ikke offeret for stort. Straffen er ikke streng, men bøten er høye, så er det sånt. Men så er det jo dette her med at vi skal følge våre lands lover. Men så vet jeg fra Bibelen at det hendte at disiplene også brøt loven. Og når fariserene skulle ta dem, så forsvarte Jesus dem. Så... Jeg går ut ifra at hvis de skulle bli fengslet, at Amnesty International har tenkt å engasjere seg i den saken, så jeg regner ikke med at de blir sittende inne i fengsel så veldig lenge. Men ta gjerne sjansen. You're pretty much lost. Ingenting er viktigere enn å kjempe for ytringsfrihet i Norge. Ja, hola amigos. Det er et nydelig vær i Mérida for tiden. Det eneste vi sliter med er litt låge nattetemperaturer, men sånn, stort sett så har vi det bare herlig. Ikke noe sånn storm som det har vært i Norge. Ikke snø, ingenting så vondt som det. Vi var i dag og så kikket på en ny utstilling som har åpnet på Bar Aludare. Eller er det Aludai det skal uttales? Jeg vet ikke jeg. Den var litt sånn varierende, men det var kjekt nok å se den da. De siste 10 årene har vi vel egentlig lurt på hvordan Aludare egentlig skal uttales. Aludai har vi vel fått høre at er den rette uttalelsen. Der er det nå en utstilling av Isabel Roca Pimienta. Den heter Musica i Cine, El Espejo del Alma. Det betyr altså musikk og film, sjelens speil. Denne videoen lager jeg i 2 versjoner, en til YouTube med musikk på, og en til Facebook bare med contentumlyd, for Facebook er helt grusomme. De forbyr alt som inneholder musikk, mens på YouTube er ikke det noe problem. Den musikken du hører på YouTube, det er Hollywood Chill.
Det er litt varierende nivå på utstillingen, men ganske mange kjekke tegninger å se. Og Aludaro er jo en veldig kjekke bar, så jeg kan bare anbefale å ta en tur innom. Kjøp gjerne en Bacalao Dorado. Den koster bare 8 euro og er så stor at du lett kan dele den på to, kanskje til og med på tre personer. Og da blir det jo veldig, veldig billig mat. Jeg kan bare anbefale Aludaro, eller eventuelt Aludai, hvis det er sånn det skal uttales. Ja, noen gode og noen dårlige tegninger. Ja, det vil si, veldig dårlige var det jo ingen som var da, men det var litt sånn variabelt nivå. I går så lagde jeg en videoblogg som uheldigvis på ett sted ble lastet opp bare første delen av. Så vi får ta den om igjen i sin helhet her nå. Det har nemlig åpnet et nytt dansested rett i nabolaget vårt. Det var det ikke alle som fikk med seg i går for noen. Utgaver av denne her videobloggen ble kuttet omtrent midt på midten. Ja, det har vært etterlyst dansested, og nå har vi altså det. Ja, ja, omtrent det siste. Jeg kunne tenkt meg å gjort det mer i dag. Var å starte en ny bar. Men nå er det noen som har gjort det. Rett i nabolaget vårt. Ja, ja. Vi får vel gå og prøve det noen dag. Men i dag er det Balthazar. Balthazar. Ja, her er Balthazar. Nå får vi se hva Santi har lyst til å tilfredsstille oss med i dag. Santi er en veldig bra bartender, for å se det mildt. Hvis du googler dans i Mérida, så finner du en bråte med forskjellige danseskoler. Men et sted hvor folk kan gå ut og danse på kveldene, det har vært mangelvare det. Men nå har det kommet et nytt et. Jeg tror det har blitt bønnhørt. Sala de baile. Dansesal. Den baren. Sendte videoer tidligere i dag. Det er ikke en bar i normal forstand. Se her. Du kan danse her, ser du. Akkurat så setter de Night Fever med glass på veggen. Se her. Der oppe sitter han som spiller musikken om kvelden. Nei, det er jo noen borer da, men det meste her er danseplass. Jeg tror du har blitt bønnhørt. Ja, så har de fine servering oppe, og så en enorme fin uteterrasse også. Jeg får med den også før jeg avslutter videoen.
Der. Ikke dårlig.